Jeg vil gjerne stille følgende spørsmål til olje- og energiministeren. Med tanke på Europas behov for balansekraft fremover, har norske energiprodusenter muligheter for ytterligere verdiskaping ved å tilby regulerbar vannkraft. Et eksempel er såkalte pumpekraftverk, hvor man kan tappe magasinet og selge kraften mens prisene er høye, og importere kraft fra Europa for å pumpe vannet tilbake igjen i magasinene når prisene er lave. Vil statsråden legge forholdene til rette for denne type verdiskaping gjennom en klarlegging av rammebetingelsene for pumpekraftverk? Statsråd Borten Moe. Takk, president. Siden Norge har store magasin med muligheter for å lagre energi, har det historisk vært lite fokus på å bygge pumpekraft. I de få pumpekraftanleggene vi har, pågår det pumping på sesongbasis. Det vil si at vann pumpes opp i høyeliggende magasin om sommeren, med tanke på produksjon om vinteren. Europa ser på Norge som en stadig viktigere energipartner, ikke minst når det gjelder mulighetene til å utnytte samspillet mellom regulerbar vannkraft og vindkraft, og for pumping over kortere tidsintervall. Denne type pumpekraft må ses i sammenheng med utvekslingskapasitet til utlandet, som kan gi en annen utnyttelse av ressursene, økt prisstabilitet og økt forsyningssikkerhet. Statnett har vedtatt å bygge en ny forbindelse til Danmark. Den er under bygging, og det vurderes nå nye forbindelser til Sverige, til Tyskland og til England. Totalt sett en betydelig økning i utvekslingskapasiteten. Nye forbindelser til andre land skal etableres i den grad de er samfunnsøkonomisk lønnsomme, hvor bidrag til å styrke forsyningssikkerheten og vil være en viktig del av analysen. Det kan være betydelige utfordringer knyttet til pumpekraft, ikke minst for naturmangfoldet og økosystemene i og rundt magasinene og regulerte vassdrag. Regjeringen mener likevel at det er et potensial for å øke vår kapasitet til relativt lave eller akseptable miljøkostnader. Dette vil primært være tilfellet der utløpet går til et annet magasin eller til sjø. Det er imidlertid opp til bransjen å foreta de nødvendige analysene av lønnsomheten i dette, og om det er noen ting som de ønsker å gå videre med. Andre utfordringer er knyttet til behov for innenlandske nettforsterkninger, kostnader og kabler, virkninger på kraftsystemene og konsesjonsforhold. Det er viktig å understreke at det i dag ikke er noen hinder i rammeverket, i regelverket, i lovverket for at kraftselskap kan søke om konsesjon til pumpekraftverk, på samme måte som for andre kraftverk. Det er bransjen selv som har ansvaret for planlegging og investering i nye kraftverk. Silja Meling. Takker statsråden for svaret. Og det er nok riktig at ikke det er noen formelle hindringer for å søke konsesjon, men spørsmålet er hvorfor ingen da gjør det. Og statsråden kjenner sikkert også til at Sira-Kvina kraftanlegg for en tid tilbake la sine planer på is, nettopp på grunn av usikkerhet rundt lønnsomhet og usikkerhet rundt rammebetingelser. Så spørsmålet igjen er, hvor aktiv ønsker statsråden å være i forhold til å gripe det mulighetsbildet Europa gir oss nå frem mot 2020, hvor de skal legge om sin energiforsyning, og Norge har en mulighet til ytterligere å forsterke sin verdiskaping. Så er det klart at statsråden vil ha et valg om han ønsker å være en aktiv pådriver for å få dette til, eller sitte passivt bak et skrivebord og vente på at eventuelle søknader skal komme. Så spørsmålet er, hvor aktiv ønsker statsråden selv å være i å få til dette? Statsråd Borten Moe. La meg begynne med å si at jeg tror representanten Meling var inn på deler av svaret på hvorfor det ikke er flere som søker om dette allerede i dag, og det tror jeg er lønnsomhetsbetraktninger. Og norsk energipolitikk handler jo om å få best mulig forsyningssikkerhet, en best ressursutnyttelse til lavest mulig kostnad og til lavest mulig påvirkning til miljøet. Og så er det min jobb og statens jobb å sørge for gode rammevilkår, og så er det bransjens jobb å sørge for at det er de gode, de lønnsomme prosjektene som føres frem. Og så er det min jobb å sørge for at de får konsesjon og tillatelse til å bygge. Det skjer heldigvis i stor grad over hele landet. Det bygges nå både nett og produksjon i stor skala. Jeg tror Norge er i ferd med å innta en unik posisjon i det fornybare
i det nye fornybare Europa. Og det vitner om en aktiv regjering og en aktiv statsråd, ikke det motsatte. Silja Meling. Jeg gjentar at Sira Kvina blant annet la dette prosjektet til sides på grunn av lønnsomhet, ja, men også på grunn av uklarhet i rammebetingelsene. Og en av uklarhetene går på miljøkonsekvenser, hvilke krav vil stilles til denne type aktivitet. En annen rammebetingelse går på lokalsamfunnene og hva skal bli lokalsamfunnenes andel av den ytterligere verdiskaping et pumpekraftverk kan representere. Begge deler vil slå inn på lønnsomhetsvurderinger hos selskapene. Så igjen vil jeg si at statsråden har et valg i forhold til å være proaktiv for å kunne utnytte dette mulighetsbildet som bare går noen år frem i tid, frem mot 2020 hovedsakelig, til å gi et tydelig signal til EU om at vi ønsker å være en leverandør også når det gjelder balansekraft til kontinentet i større grad enn det ligger an til i dag. Dette er et begrenset tidsvindu, og derfor så haster det i forhold til de signalene Statsråd Borten Moe. Ja, takk, president. Jeg tror det er viktig å rydde litt i forhold til tidsvinduet, i alle fall hvis det er virketida for de grønne sertifikatene representanten Meling sikter til. Så er det jo sånn at pumpekraftverk ikke nødvendigvis bidrar til økt totalproduksjon, men man bidrar til økt effekt og dermed muligheten for å operere i et svingmarked. Det vinduet vil derfor være lenger enn vinduet knyttet til grønne sertifikat, som er knyttet til økt totalproduksjon. Når det så gjelder rammevilkårene for miljø og for deling av verdiskaping, så har vi jo et vel utviklet regelverk, lovverk og konsesjonssystem som skal ivareta alle de hensynene. Og det er selvsagt ikke sånn at man fordi at man har et pumpekraftprosjekt får noe annen behandling enn man vil få på et hvilket som helst annet prosjekt. Jeg ønsker pumpekraftverk og den type prosjekt velkommen. Jeg tror de kan gi et viktig bidrag, men ikke til andre regler og rammevilkår enn øvrig kraftproduksjon i Norge.